Den sangen jeg skal prøve å sjunge nå, den handler om den gongen jeg er i skoga i Nordvärmland. Jeg var 18 år denne gongen og aldri støllet på digre biler. Så da hadde jeg sparet opp noen kroner så reiste jeg inn til Karlstad for å se om det var noe jeg tøkte var noe greie på. Det jeg syns lokket mest, det var amerikanske Forder, Skiva, Admiral og Kapten. Så da hadde jeg gått litt rundt og bestemt meg til slutt for en Impala. Det var gærfin bil, skal jeg si det. V8-er, automat, nybesiktet fra svenske bilprovningen var den, vet du, og gærfin i lakk og trekk. Gul med hvitt vindhulltak, fire der har skjart opp. Servo, akkurat tenkte jeg slik skal den være. Jeg spurte gubben om å få dra en tur, men det fikk jeg, vet du. På første rettstrekka drog jeg skjevene 170 knuter så blåreiken stod rett turen. Det var greier dette. Se, jeg var det bare å skrive inn i papir og jeg var skjeveier. Så snudde jeg nasen hemmet i min veisle magre guttgjøpling med feite barter og svensk eksportsnus med Aleppo'en i for den gul og hvite amerikaner som forlot Uniten 1964. Jeg tok meg opp i skogen langt nord i Värmlands län. Der sleit jeg som en tulling bland furugran og sten. Det eneste som i huet på meg min gærning stod, ja, det var å kjøpe luksusbil med to slags farver på. Jeg jobba halve året før jeg inn i Karlstad for. Ja, da hadde jeg fått lånt et par tusen av min mor. Så hadde jeg selv spart 3000 til mitt åk. Så penger det har jeg nok av, jeg kan nesten kjøpe kåk. Og da jeg kom til Karlstad, det jeg alle firmaet fort. Ja, de hadde mange biler, men ingen som var stor. Til slutt jeg hos et firma fikk se en riktig bil. Ja, da spurte jeg forhandleren, får jeg prøven en tur til Ski? Og ingen kan vel si meg at denne bil var trang, men heller vil jeg hevde den var en aning lang. I stallen fanns det hester i flere hundretall. Ja, det eneste som var feilen, det var at veien var så smal. På første rette strekka jeg trådde pellen ned, og pansret stod rett mot himmelen som toppen på et tre. Men da vi kom tilbake til Värmlands største stad, ja, da skrev jeg under kontrakta, og gubben sør du han ble glad. Men så ventet jeg nesa hjem på mitt gul og hvite åk. Et par timer etter starten vrengte jeg inn med morsans kåk. Min moder sto på gården, hun skulle hente ved. Nei, jeg var nok ikke liten, forstår du, da jeg inn mot trappa gled. Ja, nå er jeg tilbake i skogen og har med min store bil. På kveldene så kjører jeg en 15-20 mil. Og jenter, det har jeg mange som perler på en snor. Ja, den første hun bor i Hagfors, og den siste hun bor på Nord. Ja, den første hun bor i Hagfors, og den siste hun bor på Nord.